Sånn, ja, du fikk 2. Hold. Ja, hva skal jeg? Hva du sier? Mat! Mamma! Hæ? Mat! Mamma! Hvor da henne? Ja. Ja, ok. Pass de da. Pass. Pass, skal vi gå ut der? Vi må gå ut der. Sånn, ja. Sånn, oppi der. Mat. Det er all mat, det er det du vil ha. Alma, pass deg. Lander den oppå? Ja. Ja, ok. Jeg må passe deg da. Pass, pass. Ok, en gang til nå, ok? En til, ok? Sånn, hvor mange? Hvor mange vil du ha? Nei, nå var det nok, vet du, Oskar. Nå var det nok. Oskar, nå var det nok.